2 minutter på 10, altså. For i ferd klokka 10. Så de som ikke er der da, de får bare ta drosje, men de vet jo båten. Så det... Skal vi se, ja. Så var det de der taggene... Claudio. Og det er jo noen klister på den greia der, og ikke vet vi heller om at vi kanskje får sånn når vi kommer til Hamar. De setter taggene på. Ya que tenemos a los noruegos. Klips, eller den som har teip, får vi tak i resepsjonen, og så klistrer vi det på kovertene våre. De som vi ikke skal ha som håndbagasje, det er jo greit, de tar vi til hånda. Men de andre må vi ha den taggen på. Og skulle det være noen som bor sammen, og som det bare er navnet på, ja, du kan si på en side, og så navnet på den andre på andre siden.